Det dag 3. Det dag 3. Ja. Vi har alltid en ekstra til pocket. Midt mellom øst og vest rager Hardangerjøkulen, Norges 6. største isbre. Med sine 73 kvadratkilometer med ren is og et høyeste punkt på over 1800 meter, er dette et av landets mest ikoniske og værharde høyfjellspartier. Et landskap formet av tusenvis av år med frost, vind og ugjestmild natur. Nå skal vi legge sivilisasjonen bak oss, spenne på sekken og ta fatt på den ultimate testen i dette terrenget. Bli med på reisen Hardangerjøkulen rundt. Mens vi venter på toget opp fra Haugastøl som vi skal ta opp til Finse stasjon, så kan det være greit å bruke tida til litt vedlikehold av støvler. Få smørt inn de litt. Så varer det i hvert fall mye lenger. Nå er det jo meldt fint vær, men det har regnet litt de siste dagene, så det kommer nok til å være partier der som er fuktige, og uansett så er det greit å få smørt inn støvlene litt. Der står det jo familievogn. Det hører man konduktøren. Ja. Ja. Da setter jeg meg der. Da ser man, bare vente til den er forbi. Da ser man Jøkulen bak oss, og det er den vi skal gå rundt. Jøkulen, Hardangerjøkulen rundt. 3 til 4 dager. Det står 3 dager, men vi kommer jo ikke i gang før langt ut på dagen, på grunn av det var ikke ledig på toget, eller kunne ikke ha hund på toget for den avgangen nå. Klokka 1:50. Men da er det bare å begynne å vandre. Hæ?
nordvestsiden av breen så åpenbarer det seg et nakent, grått månelandskap. Dette ville terrenget ble formet da urgamle bergarter fra den kaledonske fjellkjeden ble knust og skurt glatte av breens voldsomme krefter under siste istid. Det frosne, romaktige landskapet er så unikt at George Lucas valgte å bruke nettopp dette området som isplaneten under innspillingen av Star Wars i 1979. Helt på slutten av brua her så er det et skikkelig gap. Så og det er også grunnen til at ikke vi torde å bære bikkja med sekker og alt. Da har vi gått i cirka nærmere 4 timer, tipper jeg. Bra stigning fra Finse. Nå ser vi akkurat som det kommer en litt annen bergart her. Ser ut som det er litt mer jern i fjellet. Men vi skal bevege oss inn i det som kan ligne månelandskap. Og det, jeg sier ikke at vi skal leke at vi er på månen, men det blir artig. Nå føles det som jeg har gått på Svaberg de siste par kilometerne. Det er jo rart når vi er oppe på Hardangervidda, mener jeg. Så det blir spennende å se hva vi går inn i. Glinser, liksom. Så da er vi jo et nytt stykke på vei. Så skal vi videre innover her i dalen, og så kommer det et vann på venstre side. Sånn. Da var det på tide med en pausemor. Nyx sover allerede. Nyx. Bikkja sovnet allerede. Den er jo 9 måneder, så den er jo fortsatt valp. Ja. Men Vi har sovnet på hver drikke. Når vi har satt oss ned for å drikke litt og se på kartet, så har jeg sovnet. Hver gang. Mosen og... Og for å prøve å forklare hvor vi er da, så er det Ravnabergnuten vi ser bak oss her sånn. Men nå er det på tide å få i seg litt kaffe, få på noe bukse, for nå begynner det å nærme seg kvelden. Ja, jeg vet ikke hva klokka er. 8, halv 8 kanskje? Halv 8 tror jeg. Ja, nå kan gamle far sette seg litt ned. Å, herregud. Vi gjør det uten å hvelve den kaffen, som er gull verdt nå. Det går det. Det går. Åh, det var deilig. Det var litt som å se en sånn Lego-figur. Ja, jeg kjente det også. Det kjentes sånn ut også. Sånn ut med beina. Det var godt å få på buksa. Superman slipper sånn. Det er utrolig godt å få av seg de fjellskoene og så få lufta og hvilt beina litt, altså. Det er ikke feil ennå. Men hvis du ser her da. Ja. Vi startet her. Ja. På Televeien. Nå er vi ish på høyde med den hytta som vi så der oppe, Ja, eller den stemmer. bygningen. Ikke sant? Så det vannet, nå blir det mer, hold det mer riktig da. Ja. Sånn. Så det vannet som er der nede, det er der. Ja. Så vinterløypa, den skjærer nå oppover på breen. Ja. Ikke sant? Mens vi skal holde høyden forbi den nuten der borte. Ja, så går vi bort her. Hvor er vannet? Vi skulle bort på her, vi. Ja, det jeg lurte på er om vi skal slippe oss... Nå ser vi jo det neste vannet, Ja. ikke sant? Antageligvis. Hvis ikke det er... Jeg vet, det er litt vanskelig å se om det er... Ja. Nei, det er den odden vi ser der Ja. borte. Så det er neste vann vi ser der, Ja. ikke sant? Og da er tanken min at vi passerer det vannet, Ja.
Slipper oss litt grann ned til den som er 1348, den høyden som er der. Der, ja. Ja, og så får vi, det kan vi gjøre. Da er rasten, pausen over. Vi må gå på litt. Blir det til det? Vi har noen kilometer igjen. Vi har noen kilometer igjen, og så kommer jo kvelden fort på oss bestandig. Ja, bestandig. Det er utrolig godt. Nå har det vært mye stigning, som ikke har vært veldig bratt. Så har det vært stigning store deler av løypa. Da er det veldig godt å få noen partier som bare er strak av veien. Altså. Det å vandre på fjellet i kveldssola sånn. Åh, himmel og hav. Hvis ikke jeg har sagt det, for et vakkert land vi bor i. Jeg så det var litt grønt på steinene, så jeg var redd det skulle være glatt. Plassert godt ned i posen. Var det godt? Ja, det var veldig godt. Det har vært en lang dag. Det har vært en lang dag, særlig for Anders, ja. Fordi vi kan vel si det såpass at du har bomma litt på inntaket i dag. Bomma på inntaket med mat og nøtter, og jeg angrer på at ikke jeg tok meg litt mer nøtter, og ikke bare nøtter, men varmmat når vi hadde lunsj. Ja. For da tok ikke jeg noe varmmat. Nei. Og det ble jeg litt straffet på slutten her, for vi har jo gått litt over 1,7. Ja. Regnet med eller kikket på GPS-en, og det funker ikke bare med nøtter for Ravndal da. Det så vi jo. Det så vi. Men vi har med litt ekstra grøt, blant annet. Ja. Og så får du stjele litt av godteposen min. Ja. Og så har vi vel funnet ut at du skal nedom og så raide den der sjappa nedpå her. Ja, det har butikk oppe her. Men ja, det ligger en DNT-hytte noen kilometer nedi her, så jeg svinger nedom der og kjøper. Jeg så det, de hadde sånn proviant her og matlager, og da blir det kjøp av sjokolade og ja, litt havregrøt og snacks og ja, som jeg kan gå bare og 2 høner og en kalv. Ja, 2 høner og en kalv og en sekk med poteter, så ja. Neida, jeg bomma der og kjente at jeg hadde kramper når jeg lå i posen nå. Ja. Så lære så lenge en lever. Enda jeg hadde snakket om det før vi gikk, at jeg må nødt til å være flink til å putte i meg. Egentlig har jeg en formel som er at du skal putte i noe hver time. Ja. Men jeg bomma på lunsjen i dag, for der kjørte jeg ikke noe. Men selv om vi ikke kom helt ned til det vannet som vi hadde tenkt, da, så har vi havnet på et vann litt lenger oppe, hvor det er helt sinnssyk utsikt. Vi fikk kveldssola her, og jeg tror ikke morgendagen blir verre, for da... For en start. Da kan vi bare åpne teltduken her, og så ser vi rett på breen. Så akkurat det er jeg litt glad for, ja. Fordi den etappa vi har i morgen, så havner vi ganske langt unna breen. Ja.
Så overnattinga i morgen blir litt annerledes, sånn at jeg er glad vi får natta her, faktisk. Først sove litt, eller? Ja, natta. Nå er natta. Pleie den der skrotten eller litt? Ja, den fortsatt under 50, men behov for en del vedlikehold. Natta! Natta! Nå skal vi jo bare koke vann. Det bruker ikke så mye gass. Det blir alltid en ekstra til kokken. Jeg er enig. Det er vel fortjent. Kom da. Sånn. Første natta. Første natta. Det var så godt. Jeg sovna litt sent, men gud, jeg sovna da. Det var deilig. Så har jeg hatt 2 frokoster i dag. Jeg var først oppe 6:30 og spiste litt havregrøt. Tok en kaffe, så gikk jeg inn og la meg igjen. Ja. Så tok jeg en ny frokost med deg. Jeg tror det er lurt at du får inn litt ekstra. Ja, vi så jo det i går. Ja. Så nå skal vi jo gå videre ned til Remmesdalseter. Ja. Så får vi se om de har noe sjokolade å fylle på lageret ditt litt. Ja. Og så tasser vi videre mot Leiro. Ja. Håper å legge oss et eller annet sted i den enden der i løpet av natta. Det blir noen kilometer i dag også. Gjør det. Det blir cirka like langt. Men da, første natta var jo et fantastisk sted. Her oppe ved, ikke så langt fra noen 100 meter faktisk. Ja, vi ligger kjempenærme det vannet som ligger nede ved breen her. Ja. Men da er det jo bare å si takk for lån av denne plassen, og så kan vi Tusle videre? Ja, på med sekkene. Med sekken. Da er vi i gang med dag 2. Da skal mor bort og filme fossen. Jeg har alltid sagt at hvis det er merket 2 mil på kartet, så er det 2,5 for oss. For vi skjærer ut sidelengs mange ganger på ruta fordi vi skal se på noe, bort og filme noe, ta noen bilder. Men det er jo vel så viktig.
Det handler ikke bare om å gå fra A til B raskest mulig, eller at A til B lengst mulig, men det opplevelsene man har underveis. Der legger vi fokuset. Ja, så bruker vi noen timer lenger, men vi har masse flotte opplevelser på turene. Her er vi ved foten av hva var det så? Randabergnuten. Ramnaberg. Ramnaberg. Foten av Ramnabergnuten. Den ser vi her. Og der nede, det er neste nut. Det er Luranuten. Hardangerjøkulen er i dag en av Norges mest sårbare isbreer. På grunn av klimaendringene har brearmene trukket seg hundrevis av meter tilbake de siste 10 årene, og volumet minker for hvert eneste år. Fjellet vi tråkker på i dag var bare for få år siden dekket av tykk is. Deilig. Hva? Kjører du den litt? Hei vloggen. Da har vi kommet oss i teltet igjen. Teltet igjen, ja. Vi har
ikke lagt tilbake så mange meter i dag som første dag. Nei. Vi har klart å komme oss til, hva det heter her, Rembergset. Nei. Nei. Vent litt her nå. Rembesdalseter. Ja. Det går litt i surr her. Og så jo den ruta som plottet på ut.no jo hytte til hytte, hvor du også beregnet med mindre pakning. Ja. Jeg kjenner at jeg holder ikke det tempoet med den full oppakning. Nei, vi har jo ikke sjans å holde følge med de som kommer med 30 liter sjekk og Ja, det går ikke. Men da det jo veldig fint at de har sånn proviantlager her. For da kan vi i hvert fall helgardere oss på at hvis det skulle ryke på en ekstra dag, og det visste vi jo at det var mulighet for å ta med ekstra herfra. Ja, det gjort, for å si det sånn. Det har vi gjort. Det mer i den der matposen min nå enn før vi dro. Ja, jeg tror jeg klarer meg egentlig. Men det klart, det ikke feil når det ligger sånn der Bixit sånn med sjokoladekjeks. Jeg gikk med et par sånne. Det som også var litt interessant var at vi snakket med hun som var her fra DNT. Litt sånn tilfeldig i forhold til ruta, fordi det kartet som vi kjøpte på Haugastøl, det viste at vi måtte gå tilbake fra Setra og mellom et par vann litt lenger oppi her. Og over demningen nede der. Over demningen. Det viser seg å være gammel rute som de prøver å legge ned. Ja. Fordi når vi slang fra oss sekkene da litt lenger oppi her, gikk ned til hytta for å hente litt proviant, og så ser vi når vi kommer ned, her det skilta til den ruta vi skal gå. Så da var det sånn, Hva det her for noe? hva dette? Og det var en 5 kilometer totalt. Du måtte gå ekstra. Det var jo 2,5 ned til hytta, var det ikke det? 2 kilo? Nei, det var ikke så langt. Nei, det var ikke det. Neida, det var ikke så langt, men det var nok til at vi gadd ikke å ta med sekkene. Nei. Ikke sant? Så da var det opp igjen og hente sekken da. Gikk det litt tid der også. Og så vet vi at det partiet som kommer nå, der det vading. Ja. Og i og med at det begynte å bli sent, og vi skulle begynne å bevege oss oppover igjen, så var det sånn, hvor lenge det til vi får teltplass? I tillegg til at bikkja trøtt. Ja, den sliten. Hun dritsliten. Vi tok på en potesokk her. Vi mistenkte at den kanskje var litt sånn sår på potene, siden den drev og satt seg. Så bort fra den ene potesokken datt heldigvis ikke, og det greit. Men så begynte hun å legge seg hele tida, og da tenker vi at da det greit. Da kan vi kalle det for en dag. Jeg trenger ikke å pushe det. Nei. I hvert fall ikke når det her oppe de har kjeks. Det helt sant. Så da starter vi heller på en vading i morgen. Og så prøver vi å komme oss så langt vi orker i morgen. Starte litt tidligere i morgen. Ja. Tror jeg blir bra. Tror du ikke det? Bare spise, og så komme seg i posen. Jeg i posen. Du i posen, ikke jeg. Natta. Natta. Snakkes i morgen.
viste seg at jeg taklet ikke så veldig godt å gå på lite mat. Så jeg fikk beskjed om å fylle opp matlageret. Og vi var innom den DNT-hytta her. Så det har jeg gjort i dag, men så er det jo sånn da. En 77 år modell bensinmotor, den bruker mye mer drivstoff enn den moderne Euromotoren som er inne i teltet her, som går på mye mindre. Men klar for ny dag. Nå skal det gåes og etas. Skal jeg åpne for det? Der, ja. Godt. Ja, det er eple du kjenner, ja. Ja, Det er det. det er eple. Er det eple? Er det eple? Er det eple, eller? Det er eple. Sånn, da var andre overnatting overstått. Ja. Vi har fått i oss litt frokost. Vi har sovet ved, ja, jeg glemmer navnet på det setret her hver gang. Rambersetret. Vi skriver under her. Ja. Du vet altså. Rembesdalsvatnet. Hvorfor noe? Rembesdalsvatnet. Ja, det stemmer. Rembesdalseter. Man ser det er lite vann i magasinet bak her. Ikke at det berører oss, men I enden der sånn, så ser dere jo den demninga som vi trodde vi skulle gå rundt, da. På den, det som Ja. er gamle ruta. Men vi skal altså så i lende. Opp mot Rembeskråke. Eller nei. Vi skriver under. Vi skriver under. Kjenner jeg er trøtt og sliten, ja. Og så blir det litt vading når vi kommer opp her. Ja. Skal vi se hvordan det går. Ja. Ja, kjør på. Kom her. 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 Jeg skal holde. Kom. Inn der. Gå. Kom igjen. Nei, kom an. Kom an. Kom an. Ja, nå hopper du. Kom ned. Ah, flink inn. Flink. Sitt, sitt. Oi, er det hule, eller? Altså, blir det dårlig. Nå er jeg spent på hvordan terrenget går.
For et fantastisk område å ta pause på. Ved et lite vann. Liten elv som renner ut i vannet på oversida. Her skal vi ta en god matpause nå før vi vandrer videre. Nå er vi nesten på toppen, hvor det flate ut er kanskje litt å ta i, men Fargen på det vannet her er helt insane. Hæ? ja, nå skal det bli godt med Ravndal skal putte seg nå, alt mulig, vel? Jeg tror det er en fordel. Ref vår nye plan. Ja. Ny plan er at du spiser for 2 resten av turen. Det er veldig godt for beina å få av seg turstøvlene og få pleia de litt. Ikke sikkert blir noen pedikyr, men i hvert fall få lufta de litt. Det her er ikke feil. Det er ikke feil. Så er det veldig deilig å vite at nå har vi tatt i hvert fall store deler av det som blir det tøffeste i dag, da. Ja. Det er jo fra hytta og opp på høyden, liksom. Ja. Det her er så norsk som det går an til å få det. 5 sauer oppi her, og bare trasker. Til Nyx sin store fortvilelse. Hun har også lyst til å være sau. Du har også lyst til å være sau, ja. Nå er det prosjektet her. Spiser tomatsuppe mens jeg rører i fiskesuppa. Han slokna da. Tom på gass. Er det? Ja. Selvfølgelig. Ai. Så du har en gass, da. Eller Får jeg for denne? Hva får jeg for den? Billig gass opp i fjellet. Nei, ja. Oi, nå holdt jeg på å grise ut tomatsuppa. Ikke gjør det, ja. Nei, da blir det ikke Da noe hyggelig. få det i deg, er det greit? Vi skal liksom følge helt i bånn av det Skytjedalsfjellet. Er det du kalte det? Skytjedalsfjellet. Skytjedalsfjell, ja. Det er det fjellet vi ser litt bak oss til høyre der. Vi skal følge liksom foten av det fjellet. Og så kommer store tresnuten Ja, etter det. Da skal vi også bare følge, vi skal ikke liksom opp i der og surre. Vi skal videre nedover. tenker jeg er helt greit. Vi skal ikke engang opp på Vetle isdølnuten. Hvis ikke du har lyst til å springe en tur der etter du har spist middag etterpå. Et ord inni den setningen her som overhodet ikke kan assosieres med meg, det var, skal du springe? Springe, Ja. Etter middag. Ja, da skal jo Ravndal hvile. Nå må du hvile litt. Må røre i. Må ikke glemme å røre i fiskes... Å, i helvete. Oi, sorry. Det lukter fisk, da. Det er jo godt tegn. Men det ville vært veldig rart i alle tider her. Men det er noen klumper her som... Det skal jo koke en stund, da. Ja. Jeg får bare ha på Det litt. ser ut som de stigningene som vi liksom tenker på, da. Kom det litt jord oppi også nå, det tror jeg. De kommer liksom etter at vi har passert Nordre Gjærenuten. Det er ganske langt. Da skal vi kommet oss liksom opp mot Gjøkulen igjen, liksom. Ja. Da begynner jeg vet ikke om jeg tør å si det engang. Moro. Helvetesnutene. Ja. Men vi skal jo ikke opp på de nutene, men vi skal liksom bevege oss inn i det terrenget, da. Ja. Helvetesgjæla skal vi gjennom. Det blir bra. Det blir jo fint, det Eller da. på sida, da. Og så Jeg tror det blir veldig mange fine vann oppover, altså.
Og den Leiro-elva der, den også tror jeg blir veldig kul. Jeg vet ikke, det må være en bru over der vel. Fy faen. I was lost in the woods, under dust, and the fairies found me. And they led the way, they cleared the way to my heart. All the hurt, all the pain under the skin, I had fainted. They carried me, they cleared the way to my heart. Thank you to magic for rescuing me. Thank you to summer for fairies. Blowing glitter in the wind. I had fallen head first into love with another complete stranger, and he robbed away, taking most of me when he left. When mama told me to keep far from these underhanded men, and I'd be white, whiter than the side of a new wed bride. Oh, thank you to magic for rescuing me. Thank you to summer for fairies. Blowing glitter in the wind. And I'd be lost in the woods yet today if they wouldn't have found me. I don't dare to think about what I would have been. Det er litt, hva skal jeg si for noe? Vedlikehold av bein. Du hadde fått en blodutredelse, hadde du ikke det? Jeg har fått en stripe rundt det beinet. Som det var sånn at jeg vurderte å gå over til slippers. Ja. Bare for å få, for det gjorde veldig vondt når det presset på skoa. Og så har jeg gått og bremset med den bikkja mye. Mistenker at det har gjort sitt det også. Så jeg kjenner det veldig når hun drar, at det liksom, ja. Hun har fått med Paracet og kjeks. Det er kanskje viktigst. Men 2 gram Paracet, det gjør sikkert susen her. Det er bra. Nå er vi, hva heter vann igjen? Hellevatn? Er det hva som het? Ja. Helleselv eller Ja. Helleselv? Anyway.
kommer ned dit nå, så blir det middag. Og slappe av litt før vi vandrer videre. I dag blir det en veldig lang etappe. Vi må ta igjen det vi, eller ikke ta igjen, men prøve å gå ekstra i dag. Det får vi gått kortere i morgen, for det at vi hadde en litt kortere etappe i går. Du vet, den dagen jeg bomma litt på mat underveis. Jeg gikk meg nesten tom. Men det gjorde jaggu meg bikkja bak her også. Den begynte å sette seg hele tiden. Og da tenkte jeg, da var det greit. Da var det opp med teltet, og da sovna bikkja inne i teltet og sov helt rundt. Og vi har fått lagt bikkja, satt opp sekkene sånn at du får skygge. Så bikkja får skygge. Nå var det varmt. Nå er det plass til en gammel hunk her. Gammel hund. Herregud. Er det plass til? Hva gir du meg, liksom? Det går bra, det. Derfra. Det er godt. Zu-zu-zu-zu. Zu-zu-zu-zu. Ja, det er fin etappe, altså. Nå skal vi nedom og så gå litt oppover. Za-za-za. Ja. Za-za. Za-za-za-za-za. Vi får se da. Hvor lenge du og bikkja holder i gang. Ja. Og beinet mitt også, for så vidt. Ja, ja. Nå bobler det. Ei, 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 ei. Synes det gikk bra, ja. Faen, koppen min. Jentene. Henger den på sekken? Jeg kan henge, ja, den henger på sekken, men jeg kan hente ned det. Men jeg kan starte med å fylle på litt mer vann Ja. på disse, kanskje. Denne toppen i dag, så langt, har vært helt nydelig. Du har liksom kunnet nyte, det har ikke vært sånn slitetur. Du har kunnet nyte Ja, det var det kjempe... Nyte det du ser, opplevelse. Ja, også at vi kom så nærme breen også Ja. rett etter hytta der. Ja, ja. Det var ikke feil. Nei, det var sykt fint. Å gå over den brua var fint. Og så kom vi jo bukkene bruset borti der. Det var fint, det Ja, også. det var fint. Men jeg synes det var veldig spennende med de sauene. Ja, men det stemmer nok det. Vi skulle ikke helt ned til det vannet der nede. Nei. Så det stemmer nok at vi skal over høyden sånn, og så kommer vi etter hvert til et vann på venstre side. Når du ser det vannet, Ramda, da vet du at du har jævlig langt igjen å gå. Ja, det er sant. Er det deilig? Det er nydelig. Ja, nå er det jo helt greit. Å, gi meg fôr. Rett i fôret! Å, rett i fôret. Den er veldig god, den lapskausen. Er den? Ja, det er den. Den er jo dyr, Ok. men den er veldig god. Jeg også minst å huske at den gilde sin er ganske kørsbær. Men jeg har vært veldig happy med tomatsuppa og havregrøten til Monsen, Til Monsen, ja. for den smaker litt. Og så synes jeg det er digg med de eplebitene og kanelen i den. Fyller på lageret igjen nå. Ja. Så er vi i gang igjen. Men jeg er spent da, på hvor langt vi kommer oss i dag. Mm. Så jeg er veldig spent på hvordan berggrunn ser ut på andre siden. Andre siden, ja. Fordi den var så veldig spesiell på den første dagen som vi gikk. Det som blir omtalt som det månelandskapet da. Tror jeg nesten ikke har sett før. Nei, Noen gang. det var veldig spesielt. Veldig spesielt. Og så var det jo... Det skillet kom så fort da. Ja. Det var liksom lys svaberg, og så var det mørkt, Ja, på en måte. Det skillet var veldig tydelig da. Så jeg gleder meg til å se hvordan... det er på andre siden. Det er ikke alle som går den turen her. Vi har jo møtt noen som har jogget den turen her. Ja, og så har de fleste er jo bare vanlig tracking med Gå fra hytte til hytte. hytte til hytte. Med en liten dagstursekk med litt rann i. Det er klart da... Da går du kjappere også. Du går kjappere, og de vadesekvensene da.
vading og vading. Det har vært balansering på stein. Ja. Men Balansering på stein med tungsekk, jeg kan. ja, for at du vet ikke hva som er løst, ikke Nei. sant? Og så kommer det med bikkje da, som drar og sånn, så er det fort mye mer skummelt da. Du kan fort gå skikkelig på trynet, liksom. Mm. Så får vi månen, se på månen mens vi vandrer, liksom. Har vi gått et stykke etter Hellelva, der vi spiste. Ja. Kommet frem til det som ser ut som å være første Mygghull. Ja, mygghull og merking hva gjelder skilt her oppe. Vi visste at vi kom til å møte 2 skilt på veien før vi skal opp på det andre skiltet da. Så det blir spennende å se hva som står her borte. Det blir gøy. Og her står det Rembesdalseter, der vi kommer fra. Det er det navnet jeg har slitt med å uttale hele veien, fordi jeg har vært sliten. Klarer du å lese det nå da? Rembesdalseter. Nå satt den! Se på det der, jeg vet ikke om dere klarer å se det, men månen er der oppe. Første måte å finne den. Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrows, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sound. It all seems so harmless. A silver light. Don't you wait until the morning light, the morning light. Far away, far away. Da er vi i gang igjen. Take 100. Nei, nå er vi trøtte og slitne. Vi har gått siden, 9:30 cirka i dag. ja, siden 9:30 cirka i dag. Ja. Og slo opp telt når det ble mørkt. Går det bra, mor? Ja, jeg var litt lavblods. Ja. Og vi har sittet og pratet litt. Ja. Om vi skulle prøve å rekke toget på dagtid i morgen. Altså gå herfra vi ligger nå opp til Finse stasjon er ca. 1,8, 1,7, 1,8. Ja. Det som er greia er at det toget der vi kan ha med bikkje, eller som er ledig, det er 7:30. Og da vet vi at det blir et rotterace. Ja. Nå er vi litt såre i beina. Og så går det jo ikke noe tog før det går jo et tog, men det ser ikke ut som det er tilgjengelig for oss da. Nei. Før i 1-tida på fredag. På fredag, ja. Så da er vurderingen den at vi sover ut i morgen, i stedet for å stå opp klokka 4 for å prøve å rekke det. Sover ut,
går til Finse, koste hva det koste vil, kommer fram en eller annen gang, og så setter vi opp teltet. Og så hviler vi fram til toget kommer og redder oss. Kommer og henter oss. Det har vært en lang dag. Ja. Men det har vært en kjempefin etappe. For noen opplevelser. Ja, det har vært helt utrolig. Altså, noen av de der, når vi kom over de berga, og plutselig så åpnet det seg helt opp, vi så helt til Eidfjord, og det liksom, det har vært noen fantastiske skuer. Ja. Og så var det en kjempefin solnedgang og månenedgang. Ja, på samme tur liksom. På samme tur, så vi har, den turen har gitt og gitt. Ja. Og gitt gnagsår og... Ja. Ja. Herregud. Nei, nå skal vi gå til å komme i påsen og sove. Altså, ikke stresse i morgen tidlig. Ikke noe stress. Nei. Stresser ikke. Stresser ikke. Natta. Sov godt. Bare å si velkommen til dag 4. Dag 4. Nå skal vi gå et godt beite. Et godt beite. Ja, opp til Finse igjen. Det blir... på kartet så ser det ut som vi får en egentlig en veldig fin dag da. Men en lang dag. Det blir en lang dag, og vi har lite mat igjen. Ja... Vi har funnet at vi prioriterer at den som skal passe på at ha nok mat på turen, det på den siste beite her, det er... Det er ikke meg. Det er ikke deg, nei, det er meg. Det er... Jeg blir vist 10 år med lite mat. Ja, det har blitt noen artige kommentarer oppimellom. Dalane her. De skal vi bare glemme. De skal vi bare glemme. Ja. De ligger igjen på nuten. Ja. De gjør for så vidt det. Så jeg tenker at du skal ha i deg mat. Ja. Og så går vi inn til Finse. Og så har vi snakket litt om vurdering av fordi vi har jo litt betennelser og såre bein og sånn. Så hvis vi må gjøre vurderingen at vi må ta en natt ekstra, så gjør vi det på nestsida av høyden. Der vi slipper oss ned før høyden på Finse da. Fordi det er meldt regn. Ja. Og jeg tror ikke vi har lyst til å gå det partiet der med den tunge sekken og såre bein. Nei. Så hvis vi liksom må krype til korset, så gjør vi det på den sida. Ja, faktisk. Og nå er det jo litt tips om ha på, det er jo hvis ikke vi orker, og det kan jo skje, men... Toget går jo ikke før 2 i morgen, liksom, eller 1 eller noe. Ja, så vi kan bare luke inn og slå opp teltet. Ja. Nå vet ikke jeg hva slags meny de har på det hotellet der. Du tenker bare på mat? Jeg tenker bare mat, ja. Men har de kjøttkake i brunsaus der, så skal... Det blir ikke noe igjen til de andre gjestene, for å si sånn. Om jeg så må kjøpe rom for å få lov å kjøpe middag. Ja. Kjøpe rom. Det kan hende du går på en smell der borte. Det blir liksom min lille motivasjon for å komme meg helt Finse. Jeg tror det kommer til å gå kjempefint, fordi jeg tror at det her blir en veldig vakker etappe. Da. Vi kommer ganske nærme breen igjen. Ja. Og det er masse fine vann. Og vi ser vi skal krysse den der Leiroelva oppi her. Ja. Det er faktisk ikke så lenge til. Det er før lunsj. Var det bru, eller? Det finner vi ut av. Det finner vi ut av. Det er sant. Jeg sier det når du har fått en sjokoladebit. Det er med bror. Det er sånn med ungene. Ja. Sånn, der oppe, vet du, der tar vi en kjeks. Ja, det blir sånn, vet du.
det er litt gøy det da. Det er bare å sørge for å ha med nok mat. Men vi har bra med mat. Vi kan klare oss i 2 dager til hvis vi må. Ja, da må jeg begynne å jakte alt levende her oppe, spise insekter og sånt. Nei, men da må vi være smarte da. Ja, Da må det er man riktig. legge seg ned og ikke bruke opp all den energien. Da. Legge Da seg må ned og hyle. Nei, men da må man gjøre noen andre vurderinger. Det er ikke det som gjør at vi... Men det hadde vært deilig å komme seg til Finse i dag. Ja. Men vi klarer det, Ja, ja. kanskje. God morgen. Ses på Finse. Ses på Finse. Da er vi klare. Siste strekket nå. Ja. Det er langt. Ja. Men det gikk vi jo i går også. Og dagen før der. Ja. Og dagen før der igjen. Og som dere har sett tidligere i videoen, så vil vi jo lage ulike klipp mellom campene. Ja. Det gjør vi nå også. Der det er noe flott å vise, det må vi få filmet. Det skal dere få se. Vi er snart halvveis på siste dag. Og nå vet vi at det kommer en stigning borti helvetes gata borti her. Det heter noe sånt. Ja. Helvetesgjerda eller noe sånt heter det borti her. Der vet vi at den siste litt tøffe biten kommer. Så da tenkte vi i stedet for å kjøre lunsj, så kjører vi egentlig en litt tidlig middag. For å få inn nok energi. Ja. Så vi har satt oss i le. Finner fram posen. Jeg kjører middag, jeg også. Ja. De har også etterpå. Men får i oss litt mat og drikke. Godt med kjøre på med litt kakao og litt energi nå før vi skal over den siste der. Og så tror jeg etterpå at det skal være ganske smooth sailing inn til Finse. For da er det i hvert fall ikke noen store høydeforskjeller å snakke om. Men det har vært et kjempefin skue hele veien her da. Ja, ja. På elva og... Det har det. Så det er sjukt digg. Litt mindre sol i dag, men deilig temperatur å gå i. Ja, ja, ja. Jeg tror bikkja synes det var helt greit. Ja. Den har jo pesset ut hver gang. Hun ligger og sover. Det er ikke sikkert dere ser deg engang, men hun ligger med huet trykt nedi og sover. Du hviler når du kan. Ja. Ja. Spis litt da.
har fått på seg Gore-Tex og regntrekk på sekken. Det begynte å dryppe litt. Men det kom en veldig sur vind. Så da var jeg har ikke hatt en særlig mobildekning heller, så jeg har ikke fått sjekket været. Utfordringen med, i hvert fall for meg, med å gå med sånn Gore-Tex, det er at jeg blir så fort varm. Så jeg må liksom finne en balanse mellom åpne flere glidelåser og lufte versus fryse, så det blir jo å åpne og lukke litt. Det var pent klipp, tenker jeg. Vi prøver å finne ut, oppdatere oss litt på kartet hvor vi er hen. Ja, fordi kartet det har vi sagt før da, men det kartet som vi kjøpte på Haugåstølen, Har det gammel rute? har en gammel rute. Et par gamle traséer på den ruta. Ja, så 2 ganger så har vi opplevd at, det her stemmer ikke overens med kartet, men vi har jo også GPS, som gjør at vi kan sjekke, altså den som er på GPS-en er jo den som utbruker. Ja. Og den stemmer med merkinga som DNT har. Så det er jo, men det er kjipt da, fordi hadde ikke vi vært innom DNT-hytta, så hadde vi ikke funnet ut av den første. Nei. Og nå var det heldigvis godt merket på den andre da. Men Og se solstrålene ned da. Nei, og når vi har sånne småpauser som her, så er det å putte i seg kjeks, knekkebrød, nøtter, for å få litt ny energi igjen. Da nærmer vi oss Finse. Det er 6-7 kilometer igjen, var det ikke det nattret? jo. Ja. Men vi kjente godt på beina nå at en ting er smertene etter den lange turen her, som er nesten 7 mil forbi dalene, men det var liksom noe med kreftene også da, til å bære meg selv og sekken. Da må vi fylle på litt. Sukker, ja. Sukker må til. Da blir humøret på topp. Det blir godt å komme inn til Finse nå. Nå blir det godt å komme til Finse, så skal vi se om det går an å få kjøpt De hadde jo Hva vil du ha? De hadde sjokoladepudding på den forrige hytta. Men jeg ga ikke kjøpe, jeg ga ikke bære på, men der inne på endestasjonen, hvis de har det. Da ryker du på sjokoladepudding. Følg med. Da blir det gris i teltet, holdt jeg på å si. Ja, du må passe på det teltet. Da har vi fått låne. Ja. Vi må jo sende en takk til Amalie for at vi kunne låne teltet ditt. Ja, tusen takk, Amalie. Snilt av deg. 9-åringen i hus stiller med lyd til oss. Ja. Det er jo veldig snilt. Men vi har vært veldig fornøyd med det teltet da. Det er liksom veldig enkelt å slå opp ting når du kommer frem og er dritsliten. Så tusen takk, Amalie. Takk. Som turen rundt Hardangerjøkulen går mot veis ende, så må vi si at vi sitter igjen med minner for livet. Vi er 2 helt vanlig aktivt mosjonerte voksne som går med tunge sekker. Vi har alt teltutstyr og mat på ryggen fra start til slutt. Fyller til og med på litt ekstra mat underveis. Så vi må være ærlige og innrømme at fjellet har testet kreftene våre.
Skal man gå denne turen med telt og oppakning, så er vårt klare råd, hvis du er i samme kategori som oss da, å legge inn et par ekstra dager. Da får man heller roe ned tempo, nyte omgivelsene og virkelig ta inn alt fjellet har å by på. Vi har kost oss enormt mye. Fra det helt vanvittig varierte terrenget til de spektakulære utsiktene som rett og slett tok pusten fra oss underveis. Dette har vært et skikkelig eventyr og en tur vi aldri kommer til å glemme.